Gudmund Kongsson har fått sitt gjennombrudd som keeper denne sesongen. Da han kom til Vålerenga for 7 år siden, lurte de på om han egentlig hadde noe særlig talent. I går reddet 22-åringen et poeng på overtid. Storfornøyd dagen derpå, etter å ha reddet laget sitt i feil ende av banen. Smakte det godt, eller? Smakte helt fantastisk. Hva med isen da? Ikke like godt, men den var fin ennå. Du ser veldig tydelig på de videobildene at det var mye glede og lykke som skulle ut. Så det var virkelig deilig. Kongshavn har hittil denne sesongen vært et soleklart førstevalg i buret for Vålerenga. Men det har tatt lang tid for bergenseren å komme dit han er i dag. Jeg var vel tredje keeper på juniorlaget i 2008, så har jeg bare jobbet hardt og målrettet. Jeg har fulgt Gudmund siden jeg var 15 år og kom til oss som en ekstremt uferdig keeper. Og vi lurte egentlig litt på om han noen gang kom til å bli keeper. Men han har jobbet bevisst og vært ansvarsfull i det han har fått beskjed om å gjøre, så etter hvert så har han utviklet seg bra. Jeg er fortsatt litt uferdig selvfølgelig, men han har fått en bra utvikling nå i år, så det lover godt. Og Kongshavn har flere store mål som fotballspiller, ved siden av å forsvare keeperplassen på klubblaget. Jeg har fortsatt svært mye å lære, jeg er bare 22 år. Men selvfølgelig, jeg har jo et mål om å komme på A-landslaget og etter hvert også dra til det store utlandet.